Kjære landsmøte, kjære dirigenter, jeg har ett ønske. Og det at min sønn en gang I fremtiden skal slippe å stå ved siden av meg og måtte spørre «Hvorfor stoppet dere ikke opp når dere visste at dere ødela jordkloden?» Det realiteten vi står ovenfor, en jordklode som I ferd med å bli ødelagt. Nå I våres kom FNs nye klimarapport, og klimaskeptikerne kan gnåle så mye de vil. Men det et faktum at polisene smelter, havnivå øker, og vi har mer ekstremvær nå enn før. Derfor, kjære landsmøte, vil jeg gjerne innføre et nytt begrep, klimakonservatisme. Vi må begynne å se oss om etter måter å endre for å bevare. Vi må endre forbruksmønstret vårt. Vi må endre måtene vi utnytter ressursene våre på. Og ikke minst, vi må endre det slik at det blir gunstig å være miljøvennlig. Og hvem skal stå I bresjen for klimakonservatismen? Det det unge Høyre som skal. Vi skal endre for å bevare.